For en jævlig dag. Jeg beklager å starte værbloggen så negativt, men det er en fullstendig jævlig dag. Altså, for kort tid siden så var kronekursen 7,20. Og nå er den over 11. Altså, vi har ikke råd til dette. Det eneste de klarer å snakke om på radio, det er hvor synd det er på folk som skal på ferie. Altså, nordmenn skal ikke reise på ferie. Der er korona i Norge. Dere skal holde dere hjemme. Der er en italiener også som har gjort det der, å reise på ferie. Så det er litt sent allerede, for det er allerede en korona-italiener på Gran Canaria. Men altså, nordmenn må bare holde seg hjemme, altså. Vi vil ikke ha dere. Det er helt jævlig gjort av Norges Bank dette, altså. Så ikke foretar et eneste støttekjøp. Kan jo knappast påstå at det er Norges Bank sin feil med koronaviruset. Men de gjør ingenting. De har aldri gjort noen ting. Norges Bank hovedoppgave er å ta vare på den norske æren, den norske kronen. Og de driter i både kroner og i oss. Nå skal vi sette over til Santa Fe. Langt der vest ved Santa Fe. Han har noen jævlig til kvittring, altså. Herregud. De har noe på gang der oppe, tror jeg. Hei, bloggere. Det er for mye vind for meg. Jeg er nesten like pyset som Arvel når det kommer til vind. Ja, det var jo ikke noe fint sagt. Været er dårlig, som dere kan se. Jeg ville bare ønske god tur jeg, til Gran Canaria. Ha det bra. Vi snakkes. Det dreier seg om innsikt og teknikk, og om et fremtidsrettet blikk. Tenk hvis nordmenn ikke hadde vært så for jævlig egoistiske, styrt av Senterpartiet og av bønder. Hvis han hadde brukt fornuften for noen år siden, så hadde Norge vært fullt medlem av EU, og så hadde de hatt euro, og så hadde de ikke hatt noen problemer. Nå er det jo full krise i Norge. Faren tar bøndene som sa nei til EU. Hvordan skulle han bli så egoistiske som Senterpartiet, som bare tenker på seg selv? Og så hører du på nyhetene. De syns så synd på de stakkars nordmennene som skal reise til utlandet. De tenker ikke en tanke på stakkars syke mennesker som har så dårlig helse at de må bo i utlandet. De ignorerer oss fullstendig. Her kommer gårsdagens karneval ifra Mas Palomas. Ettermiddagen her er lørdagen 100 beltevognen. Vi har tog et vedtak for å legge ned en næring. Altså, det er greit å spille gitar, men du. Vi står over for et mobilt, en mobilsender. Det var jo sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Det er mandag, og jeg er pissenervøse, og enormt deprimert, og jeg tror verden går til helvete. Jeg skal reise ned og bli smittet med koronas og gå konkurs. Altså, nå har de endelig forbudt italienerne å reise, men de har reist italienere til Gran Canaria, og jeg har ikke hørt noen ting om at de har lagt ned forbud mot nordmenn å reise, så de kan risikere. Jeg kan ikke gå på en norske bar. Jeg hadde tenkt å gå på Hurtigruta bar, intervjue innehaveren som en spanjol om hvordan han fikk ideen til det, og hvordan han har hatt litt problemer, blant annet brand. Det kunne blitt en veldig interessant reportasje, men jeg tør ikke gå på norsk bar, for der kan jeg jo treffe nordmenn. Det er ikke innført reiseforbud for nordmenn. Og så kronekursen er nå verdien. Kroner er nå gått ned til null omtrent.
Og så skal jeg reise. Jeg kommer til å gå kunk. Jeg er verdens mest nervøse sydenturist akkurat nå. Jeg må bare få lov å si det. Og så takke for alle gode ønsker om gode tur. Det blir ikke helt sånn direkte til... Nå blir det at vi reiser til Sevilla i dag, og så må vi være der i to dager. Det blir litt forandring. Vi skal ha reist videre med fly tillit i morgen. Det blir det ikke noe av. Det blir alltid et eller annet. Sånn at nå blir det jo sånn at vi reiser til Gran Canaria onsdags formiddag. Vi kunne faktisk kjørt ned uten å låge på hotell, men det skal nå bli kanskje kjekt nok på hotell i Sevilla, for jeg har ikke hørt om et eneste koronautbrudd i Sevilla, som jeg tror vi kan ha det kjekt i Østre bydel i Sevilla. Selv om ikke det var helt... Ja. Vi har vært der før, og vi synes det er kjekt i Østre bydel i Sevilla. Så jeg har ingen grunn til å dreie og se på katedralen. Det har vi gjort før. Been there, done that. Ja. Kjenne Sevilla. Anbefaler den for øvrig. Kjekke by det. Du har jo absolutt se katedralen og Giralda og Kines Plaza de España. Sevilla er jo helt fantastisk. Det skal ikke vi gjøre. Men vi har sett det. Det kan jo dere også gjøre. Det er bare å søke på YouTube. Jeg har lagt det ut før. Jeg tenker at vi skal reise til Gran Canaria nå. Og så er kronekursen... Altså, kroner har jo blitt verdiløse i løpet av natten. Og oljeprisen har falt med 30%. Det er galskap av de videoene jeg har fått tilsendt fra Gran Canaria. Jeg bare ferige med tre. Og alle tre, kun alle tre, de ligger på listene over de 10 meste svette. Den ene ligger på førsteplass, og den andre ligger på tredjeplass, og så ligger det inn på femteplass. Og så den siste videoen, den er ikke ferdig redigert enda, så derfor er den ikke med på lister. Det er i hvert fall bra, da. Det er det ene som ser bra. Jeg er pissenervøs, jeg må innrømme det. Pissenervøs. Knut har lagt en video. Du skal se den, og så etterpå så skal vi se barnekarneval ifra. Fra Mas Palomas. Jeg ville sagt at det var Playa del Inglese. Det får vi tatt på Jumbo-senteret. Eller ut forbi Jumbo-senteret. Kall det hva de vil. Det er ikke min sak. Men jeg synes jo at de burde holdt italienere vekk fra Gran Canaria, altså. Ha en riktig, riktig god dag. Langt der vest ved Santa Fe. Det var noe nå. Jævlig til kvittring, altså. Herregud. De har noe på gang der oppe, tror jeg. Hei, bloggere. Det er for mye vind for meg. Jeg er nesten like pyset som Arel når det kommer til vind. Nei, det var ikke noe fint sagt. Været er dårlig, som dere kan se. Jeg ville bare ønske god tur til Gran Canaria. Ha det bra. Vi snakkes. Det dreier seg om innsikt og teknikk, og om et fremtidsrettet blikk.
Francisca Quintana. Ajá. Hola, ¿qué tal? Buenas noches. Y también la concejala del área de gobierno de política social y participación ciudadana, doña Mercedes Díaz Melián. Giselle Cid Guardia. Claro que sí. Con un diseño de Gisela Guardia Gómez. Con un... Sobre quién es su ocaso,
nå tog et vedtak på å legge ned en næring. If you don't have any art, you're pretty much lost.